Det er ganske dystre på en måte, inntrykk å få da, når man beveger seg der. Både hvor tilgjengelig det er, hvor oppe i dagen det er, at folk kan tjene penger på det, at folk kan liksom, betale for det og nærmest legge et fullt navn uten at noen kommer og banker på døra og spør hva i huleste er det du holder med. Og så var det et filnavn som jeg leste etter en stund, hvor det da var et jentenavn, la oss si Anna, og teddybjørn hennes, da på engelsk, Anna eller Teddy. Og så tenker jeg, så, ikke noe med at du skal liksom systematisk destruere det stakkars mennesket der, men du skal også blande den forbanna teddybjørn inn. Den eneste tingen som er trygt og godt for det barnet, som på natta, ikke sant, ligger her alene og venter på det her skrittene. Som, altså man ser jo for seg sånne situasjoner, som venter på liksom, så tunge skritt nedover gangen, så skal de da ta den også. Det er liksom tryggheten. Så bare sånne inntrykk, så gang på gang, da, måned etter måned, gjør jo noe med deg, det setter seg, det biter seg fast, og så klarer du på en måte å ikke ignorere det, men klarer å leve med det på et vis, altså snakke med andre, og så prøve å fokusere på det som er interessant i prosjektet og sånn. Men så kommer du da til på en måte, avslutningen, i den grad det er en avslutning, du publiserer, du... Så på en måte der, og så er det tomt da. Så tenker du, hva nå? Du har det i det vakuumet som du ofte gjør etter en stor leveranse. Og gjøre opp litt status, rett og slett, for hva du har vært med på. Og da, det unngåelige er jo da at man føler på at man ikke har gjort noe som helst egentlig. Altså, vi har ikke kommet frem til noe som helst. Løst, gjort verden og livet lettere for noen med det som man har gjort. Opplever da at her er det mange som opplever en så brutal lidelse, og så er det du som, altså du har da gjort noe, altså, forsøkt å gjøre noe for å lette det, men det var en naiv tanke for sånn, nei selvfølgelig, du gjør jo ikke det når dette, det blir ikke noe bedre for noen der, egentlig. Og så går det da likevel, så får du sånn klapp på skulderen og takk. I etterkant, liksom. For hva? For ingen verdens ting. Så jeg opplevde jo da etter publiseringen her at hvis jeg gikk i gangen her og noen ga thumbs up på bra jobba, så hadde jeg lyst til å bare gjemme meg bak noe, altså bare gå ned i kjelleren og sette meg i et hjørne, rett og slett. Fordi at jeg følte på en skam da, rett og slett, over og jeg får en takk som følge av noen annens systematiske overgrep og destruksjon. Det er mennesker som aldri får det bra igjen. Aldri kommer til som opplever den samme lykken som da mange andre oss kan føle på, sånn helt ubetinget. Og så er det jeg som, sånn, ja, så flink du har vært, liksom. Nei, jeg har ikke gjort, nei. Så jeg... Vi gikk på en kjempesmell etter publisering og var ute med, liksom, frem og tilbake her med depresjon i 2,5 måneder. Det første i januar at jeg begynte å liksom, føle at jeg hadde grep på noe som helst igjen. Jeg skjønte først på det at jeg satt på gulvet hjemme sammen med sønnen min som da var 7-8 måneder. Bare sånn... sendte en lekebil frem og tilbake med ham, og så da, det er en veldig fin situasjon egentlig, men jeg satt der sånn gråt, ikke sånn gledesgråt, men det var sånn, bare dypt ulykkelig gråt over, altså så det er en følelse som ikke representerte situasjonen var i, og det er jo da, når du merker det, så skjønner du at da er en depresjon på gang, fordi at da er reaksjonsmønstret ditt står ikke i forhold til det du opplever der og da. Og sånn var det da for meg jevnlig i lang tid, at jeg bare snakke sammen, rett og slett. Og spesielt når jeg snakket om det igjen, snakket med folk om det, gikk tilbake igjen, tenkte på det igjen, da, så det traumatiserte meg fra en del av de tingene som jeg leste. Og så er det selvfølgelig det at det er jo ikke meg det er synd på, ikke sant? Det er jo da vissheten også gjennom hele den suppa der. Du går rundt deg med depresjon, men det er jo faen ikke du som har opplevd overgrepene. Det er jo da, så det, men uansett, det blir du, ja. Fanger deg selv veldig, jeg har blitt at jeg har fanget meg veldig i hvert fall i en sånn desperat situasjon som,
som det tok tid bare få styring på. Men det jeg har skjønt i ettertid er at skal man jobbe med sånne prosjekter som er så følelsesmessig tunge, så er det viktig å snakke med noen på forhånd. Gå og oppsøke psykolog eller noen som har spesialkompetanse da, på håndtering rett og slett av emosjonelle reaksjoner i etterkant og sånn. Man bare blir preppet på hva er det du kan forvente, hva slags situasjon er det du kan... Ja, det er ingen anelse, ingen mening helt om hva det skal bli.